miss på de siste meterne inn mot mål her. Det er de som har misset før her. Og en misser allerede. Ja, det er Løvli som gjør en tabbe her. Gjør en kjempetabbe. Ei, ei, ei. Da er det Bakken som tar andre. Så blir det heller en tredjeplass da. Tredjeplass til Løvli. Misset noen verdifulle poeng der. Jente som ligger i teten. Ler holder unna. Og det går i reilen så det braser. Det er Jenny Hoffman som misser helt. Oh, my God.
andre klarer du den da? Nei! Der var det. Jo, det klarer vi! For han klarte ikke springen. Kan si det stoppet vel litt brått og der og der. Det stoppet litt brått og der, ja. Han er ute, han får den da? Nei! Der var det. Jo, det klarer vi! Han klarte ikke springen. Kan si det stoppet vel litt brått og der og der. Thank you.
kjøreskade da? Det må jo bli dette. Har vi bølgen, så hun ser dere med! Og her kommer Marianne! Ikke nok power nå, tror jeg. Nei, bilen går ikke som den skal. Bilen går ikke som den skal. Nei. Det var så nære, så nære. Det er rett og slett til. Nei. Skikkelig kamp baknifra. Han har fått en luke. Bakken har med seg en luke. Ikke vanen der. Han dette ned. Det er stilt når han kommer for seg.
Nei, tredje forløpig, tror jeg. Ja. Finalen.
siste. Han stupte inn i tok sjanse siste nedkjøringen der. Det er en runde igjen. Hva er for pallen forløpig? Ja. Tare brakk på Lauli. Tare. For rike kraft av bilen. Det ryker kraft av bilen. Bakken prøver så alt han kan. Her kommer han. Ja, det er bare å gratulere. Ta seilspillett med en gang. Kommer Lauli. Ja. Det var gutta sine, det tenkte jeg. Skal vi få alle tre opp på pallene. Og de siste champagneflaskene skal bruse over disse guttene.